alle har hatt kjær. Snill eller slem. Vi vet hva som kommer. Han gikk til angrep på personalet. Spesielt i juletider så var han veldig aggressiv. Han døde ikke av skuddene dine, Thomas. Han har sittet på Ila siden du tok han i 2009. Gjennom min årelange spesialisering som psykiater, så blir jeg trent til og opplært til at sånne mennesker som han ikke finnes. Han skal ikke finnes. Han er manifestasjonen av rein og skjær ondskap. Skjønner bare ikke hvordan han velger ut offrene sine. Her?